Mazda sportsbil for nordmenn en liten MX5 Roadster med 115 hestekrefter under panseret. La meg fortelle deg med en gang, MX5-en som en pubertal 13-åring sammenlignet med RX7. RX7 som dagens lys I 1992 har blitt produsert helt fram til I dag, og I løpet av den perioden har hele én bil funnet veien til Norge via importør. Én bil! RX7 en toseters kupé konstruert som en ren sportsbil. Den veier ikke mer enn 1300 kilo, har bakhjulstrekk og en toppfart på rundt 280 km I timen. 0-100 klarer den på imponerende 5,7 sekunder. Mazda RX7 en toseter kupé som både konstruert og designet som en ren sportsbil. Den veier ikke mer enn 1300 kilo og en toppfart på 280 km I timen. Og 0-100 går unna på imponerende 5,7 sekunder. Gjettekonkurranse! Hva slags motor tror du sitter under huven for å få til de prestasjonene? 3 liters V6? Nei. En 1,3 liters vankelmotor med twin turbo? Til orientering kan jeg fortelle at 1,3 liter... Det det samme som du finner I en Toyota Yaris. Du glad I runde former, kommer du til å elske Mazda RX-U. Den rund og svulstig fra ende til annen. Ser ut som lillebroren til Dodge Viper, men I realiteten en kortvokst storebror. Denne kom først. Vippelykter, svære 18-tommers hjul og et speil som ser ut som en driver golfkølle. Eieren samler på klistermerker som du ser, har to av nederste hvis noen interessert I å bytte. Integrert dørhåndtak I vinduet. Alfa Romeo drar jo masse kredd for det nå. Dette en 92-modell. Og bilen har skikkelig gode hofter. Akkurat som rumpa på ei vestlandsbudeie, ei sånn som glad I å lage mat. Og en bakspoiler som ser ut som den utlånt av lynvingen. Jeg ikke sikker på om jeg liker den, men du trenger den sikkert når du passerer 250 km I timen. Ja, jeg begeistret for enderør. Og jeg til og med grillet en baguette en gang I røret på en Subaru VRX STI. Men sjekk her på RX-en. Her skal jeg prøve med min egen loff. Altså, dette bare helt sinnssykt. Se, her kan du tine en hel loff. Interiøret I RX-7 preges også av myke, runde linjer. Det dype, gode skinnstoler, skinnrattende perforeringer, runde aluminiumsringer rundt klokkene. Det ikke verst for en bil som helt tilbake fra 1992. Og turtelleren midt I skikkelig racing. Høy midtkonsol med liten girspak som vinklet mot deg som sjåfør. Her det kult å kjøre. Og bak setene finner du to små bagasjerom med lokk. Og denne plassen så stor at japanerne har funnet ut at denne bilen kan leveres med baksete. Det helt sant. RX-7 leveres med baksete I Japan. Mazda RX-7. 1,3 liter, 220 hester, 1300 kilo, 0-100 på 5,7 sekunder, toppfart 280 km I timen og pris ca. 250 000 ferdigregistrert. Dette allerede en 10 år gammel bil som har gått 65 000 kilometer. Merker du det, Nødvendig? Nei, egentlig ikke noe spesielt. Bilen virker veldig teknisk bra, veldig tight og fin I giring, har bra respons på gassen. Vankelmotor har jo, som regel veldig turdansvillig, så den svarer veldig bra og har veldig fin respons. Det piper litt innimellom, hva det for? Nei, når vi kommer opp på 7000 omdreninger, så det bare et varsel om at nå det dags for å gire. Hva inntrykkene dine av kjøringsskapene? Litt overstyrt. Ellers vibrerer litt på venstre framhjulet her. Litt lange venstre svinger. Kanskje litt mjukt bak. Han går og ruller litt med rumpa. Da vi kjører litt fort I høy hastighet her og belaster mye. Du drar det opp I 8500 omdreninger. Det jo reine... Kanskje eieren ser på. Vil du karakterisere den som slem eller snill I handlinga? Nei, han nok litt uforutsigbar. Han slipper litt fort bak på turn inn når jeg går inn I svingen, hvor jeg overfører tyngdepunktet på framhjula. Og det gjør at du skal ha litt
bilkontroll för att hantera det. Men är det bilen bara viderekommande för att köra och ha lite gøy med, eller är det Nej då, allt kan brukas men allt med efter förnuft. Man lära att gå för mindre och löpa. Ja, det far din sa till dig. När du var liten, och därför jag aldrig gick, jag bara löp. Ja. Hur då får tag en bil som det bara importerat en av till landet? Let I Tyskland eller Schweiz. Du finner en lett I Japan också, men då följer det med högre ratt och baksäte. Det extremt lave motorvolym gjør at den svært gunstig å importere. Et fint eksemplar som denne 93-modellen blir din for 250 000 kroner ferdig importert og registrert. Kanskje du tenker på, for deg som enda ikke har gubbe, unger, bikkje, kanin. Hvis du angrer, så det bare å selge den igjen.